Altså, nå arbeider jeg ute i Utanriksprogrammet, da. Og jeg kan si så mye om det, at det altså ikke vi å renne opp i Torsbreit, at man løser problemene som altså, de brenner ute i verden, ja. Det det altså ikke, ja. Men altså, da jeg allikevel færre vi til Haiti-renningsene, da skjer ikke noe vart, da. Så det altså, ja, det skal giftes da 5. april, da. Og da det noe ting som skulle være i orden, da. Man skal være synder, altså, synder lekkere, som man sier. Og for det neste så tunarbandet en lengdistansrenning, kan man si, ja. Og skal du lære syndrom om det, skal du lære syndrom om livet som alt, altså, så det ikke 100 meter når du lærer noe om det, det det lengdistansen. Her lærer du syndrom om lussens, altså, treiter, ja. Og det grunnet til å leve i det, så ikke rennebreiten den 20. mars.